Trøndelag Kraft, vår hovedsamarbeidspartner, presenterer Trønderfotball. Velkommen til ukens Ballen er rund. Vi skal denne uka ha finale i trenerduellen på bowling igjen på Hekstadmoen. Og vi skal bli med Stig Kammen i jakten på den beste trønderske fotballspilleren. Velkommen. Hei, mitt navn er Stig Kammen. Jeg er programleder for det her nye konseptet til trønderfotball. Trenerduellen som vi har her på bowling 1 og go-kart på Heimdal. I dag skal vi få bli kjent med fire fantastiske trenerskikkelser i trøndersk fotball. Følg med, det her blir action og moro. Velkommen til den siste øvelsen. Det er go-kart som står på programmet. Nå skal det hele avgjøres. Hvem er den beste på bowling 1 sine apparater av de trønderske fotballtrenerne? Vi har hatt noen fantastisk spennende, artige konkurranser frem til nå. Nå skal det hele avgjøres. Ta vel imot den foreløpige lederen fra Nardo fotballklubb, Fredrik Eliassen. Nummer to representerer Kolstad fotballklubb, Frode Strømsvik. Nummer tre, Ole Jørgen Skjervø, Byåsen kvinnefotball. Og sist, men ikke minst, Jonas Rønning, Tiller fotball. Og da ber vi dem gjøre seg klar og hoppe på en actionfylt, fartsfylt sekvens her på go-kartbanen på bowling 1 på Heimdal. Da begynner det å bli på tide å få noen rundetider her etter hvert. Frode driver og jager Fredrik her nå. Vil forbi en Fredrik på bortre langside, ligger oppe i ryggen og går på inneren. Frode har kjørt go-kart før, ser vi. Ole Jørgen kommer haltende like bak Fredrik her nå. Det går unna. Jonas ser ut som en ut på en liten søndagstur og koser seg i karten nå. Blir snart tatt igjen av Frode nå. Av rundetiden så kan vi se at det er kart 8 som har beste tid. Kart 4, nest beste tid. Kart 2. Tredje beste tid og kart 3 som ligger sist. Ole Jørgen ligger fortsatt hakk i hæl på Fredrik. Ja, Frode, da står vi her akkurat ferdig med en runde go-kart. Hva er følelsen? For det første så synes jeg at det her er jo dritartig. Ja. Jeg har kjørt litt rann, men det er noen år siden nå. Ja. Så ikke for å være kokke, men jeg merket på første runde at dere hadde litt mer tak. Ja, men det visste jeg så da. Ja. Så. Men det er dritartig. Jeg skulle ha ønsket at jeg var 76 kilo i stedet for 96. Ja, men vil du si det var en favorittseier? Ja, jeg sa ikke på forhånd, men det vil jeg si. Ja. Men Fredrik drar vel hjem totalt og har imponert i dag. Altså. Ja. Han ble ikke kvitten Nei. I det her heller. Han var overall, så tror jeg han er vinneren, ja, men det skal vi snart vi finne ut av. Finne ut av det, men ja. I så fall så er det helt klart en verdig vinner. Ja. Slegge og go-kart, det er vel, var mange øvelsene i dag, og jeg føler det er godt å dra hjem med dem. Gratulerer med det. Takk. Og vinner av fjerde deløvelse. Kolstad fotball, Frode Strømsvik. Nummer to, Nardo fotballklubb, Fredrik Eliassen. Hvem fann skal være pallen nå? Ja, den pallen, ja.
Tredje plass, Byåsen kvinnefotball, Ole Jørgen Skjervø. Og da er det på tide å kåre første finaleklare deltaker. Vi har hatt fire fantastiske lag som har konkurrert i fire artige øvelser her i dag på bowling 1 på Heimdal. Fjerdeplassen går til Simon og Jonas fra Tiller fotball. Nummer tre, Ole Jørgen Skjervø, Byåsen kvinnefotball. Så har vi hatt en utrolig jevn og fair og god fight om nummer én og nummer to. Og dessverre for Kolstad fotball og Frode sin del, så holdt ikke helt inn, men en veldig hedelig og god andreplass for Slegga Strømsvik. Og dagens vinner fra Nalo fotballklubb, Fredrik Eliassen. Da er vi bra da. Ja, Fredrik, da var vi ferdig med første delfinale i trenerduellen. Du står igjen som vinner. Hva tenker du om dagens hendelser? Nei, jeg tenker ikke så mye på det som en delfinale. Jeg tenker mer på at det her var fire konkurranser som jeg skulle vinne. Og jeg sa jo før vi startet at jeg skulle vise hva Nardo står for, og førsteplassen synes jeg er meget passende. Ja. Du har jo imponert gjennom fire forskjellige øvelser. Hvis vi begynner med første, med slegge, hva tenker du om det? Ble det en hederlig andreplass? Ja, den var jeg litt usikker på. Mm. Det skal jeg være helt ærlig å si. Og fikk brukt alt av kreftene. Det var mye raseri som skulle ut der. Slegga kom med noen meldinger i forkant der, så det var viktig å slå litt tilbake, selv om jeg ikke tok rotta på han i den øvelsen. Bra. Øvelse nummer to var jo bowling, og da sa jo jeg at det var kanskje ikke så overraskende med tanke på den lengden at du nesten når frem til kurva, men du var litt overrasket selv, forstår jeg? Ja, basketen, ja, ble jo egentlig det, men jeg merket egentlig midt i der at jeg kunne jo nesten bare legge ballen oppi, så jeg fikk en liten fordel der og brukte egentlig den for alt det har vært. Bra. Og bowlingen, der imponerte du. Det var finesse til fingerspissen. Ja, da imponerte jeg meg selv da, for det er helt ærlig. Ja. Den hadde jeg ikke forventet, nei. Så det var moro. Og nummer to på go-kart til slutt, det blir jo en bra poengscore og står igjen som finaleklar deltaker av trenerene. Ja. Hva tenker du om veien inn mot finalen? Skal du bruke tid oppe på bowlingen på Heimdal nå for å trene inn mot finalen? Kanskje det er det som trengs nå. Ja. Nei, for meg var det jævla kult. Må jo... Mens vi står her, så fantastisk initiativ fra det vi tømte fotballen, og det var jævla moro, ja. og veldig kult å møte alle de andre, og så var det deilig å karre inn den andre plassen i go-karten, for go-kart var lenge siden jeg holdt på med, så det var viktig, veldig viktig. Gratulerer med finaleplass, og lykke til med sesongen 2021. Tusen hjertelig. Stig Hammen, 37 år, har bakgrunn fra Trøndelag fotball som spiller og trener, sist som hovedtrener for Nalo fotballklubb sitt menns seniorlag. Har i tillegg vært hovedtrener for Orkla fotballklubb og toppspillerutvikler i Ranheim toppfotball. I år er det jeg som har fått det ærefulle oppdraget å kåre Trøndelags topp 50. En jobb som har vært tøff, hard. Noen spillere blir sikkert skuffet, andre blir glad. Men bare følg med oss, det blir spennende og god liste til slutt. Velkommen til en ny utgave av de 50 beste trønderske fotballspillere. Forrige uke, Stig, var vi gjennom de som ikke kom på lista, og de 10 første. Ja. I dag skal vi se videre oppover på lista. Hva er første navnet vi kikker på i dag? Plass nummer 40, det er Philip Brattbakk. Philip hadde en kanonhøst for Raufoss. Spilt 16 kamper, gjorde 6 målpoeng. Det er jo en spiller som jeg selv hadde på kretslaget for en del år siden, selvfølgelig. Han har imponert meg. Han har blitt seniorspiller i løpet av 2020. Han er jo ikke den største karen, han Philip, men han har fått en veldig funksjonell fysikk som gjør at han står godt i Obos-ligaen. Og så er det jo artig at han har valgt å gå til Ranheim.
et Ranheimslag som skor seg på at de skal være offensiv i 2021, og med en gjennombrudskant som en Philip da, så bør det passe godt, og ryktene skal ha det til at den ser ut som en million dollars nede i fjerde der, så det blir spennende å følge. Så jeg er jo litt forventninger når han slekter på den han slekter på. Det er jeg klart. Så han selv for Raufoss mot Blink i fjor i Obos-ligaen, og skårer han to mål, og det lukta Brattbakk lang vei av en da. Så ja. Vi håper vi ser mer av det. Enig. Så er det nummer 39, og den synes jeg er litt artig da. Det er en Robin Bjørnholm Jatta. Har jo i 2020 spilt mye venstreback for Blink, Kevin, og det er vel ikke noe vi så for oss at skulle skje, eller? Nei, altså jeg hadde jo selv Robin når jeg var trener i Rosenborg på gutter 16 og gutter 19 nivå, og hvis du hadde sagt til meg den gangen at han skulle spille i Obos-ligaen som venstreback, jeg var ikke noe overrasket over at han ble en bra fotballspiller, for han hadde voldsom fysikk og en glød og en fantastisk type. Mm. Men at vi ser den levere i Obos-ligaen som venstreback, og ikke minst å komme seg på landslaget ja. Til Gambia, det er stort, synes jeg. Ja, og det er klart at en spiller som en Robin, han, som du sier, har en enorm fysikk. Og så vil jo utføringen at en Robin nå vil jo ligge i det å klare å gjenskape 2020 i 2021. Det er mye gode fotballspillere på den lista her, og rett under, så... Men det er klart at med en ny trener som sannsynligvis er offensivt anlagt, så bør det passe Robin godt. Nummer 38, der har vi Ole Sæter. Spiller som spilte for Ranheim i fjor, og nå har gått til Rosenborg. Det blir spennende å se hva Ole får til når han kommer tilbake fra skade nå. 37, Vegard Fiske. Kaptein for Stjørdals Blink. Stødig, god spiller. 36, en spiller som jeg ble litt overrasket over når jeg begynte å se litt rundt, Espen Hammer Berger. Spilt 29 av 30 kamper for Sandnes Ulf i fjor. Kaptein på det laget der som har uttalt målsetning om å komme seg opp i Eliteserien. Det er et navn som vi bør legge merke til, tror jeg, i sesongen som kommer. Ja, så er det en type som du kanskje ikke legger så mye merke til. Var kapten i Levanger, forsvann før sesongstart, gikk til start, var litt inn og ut av laget, men fikk etter hvert spilt ganske mye der også. Mm. Og har nå gått Sandnes Ulf, og som du sier, 29 kamper, er kapten en viktig brikke i et Sandnes Ulf-lag som sikkert blir en utfordrer for Ranheim. Så det blir spennende å følge med. Veldig. Sandnes Ulf er jo et lag som har skodd seg på en del trøndere nå. De har også hentet nummer 35 på lista, som er en Torbjørn Heggheim. Ja. En bra spiller det, som har gått Rosenborg-skolen. Nummer 34, Alexander Fosnes, fikk ikke helt til Glimt, fikk 8 matcher, alt som innbytter, ikke tar helt feil. Gått tilbake til Blink nå, så det blir spennende å se han, Alex der. Håper han virkelig bretter opp ærmene. Det er jo ikke så langt fra hvor han kommer fra. Nei. I Malvik, så jeg tror han velger å flytte hjem og få det litt trygt og godt. Og gjennom det få ut potensialet sitt, så det blir spennende å se hva Alex kan gjøre i Blink. Ja. 33, det er et navn vi skal merke oss, og som de aller fleste vil jeg tro har merket seg, i Odin Thiago Holm. Midtbanespiller som er i Vålerenga, burde jo ha vært i Rosenborg etter mitt skjønn. Bra nærteknikk, har stor fotballforståelse til tross for svært ung alder. Dag Eli Fagemo var jo ute her og sa at det er kanskje det største fotballtalentet han har trent noen gang. Og det er klart at hvis du begynner å se på den CV-en til en Fagemo og se en spiller som har vært innom han, så er det ganske mange store navn der. Dessverre så får ikke vi se så mye til han i sesongen her da, nei, fordi at han er skadet, men vi håper han er tilbake på banen i løpet av høsten. Ja. Nummer 32, igjen en mann som har imponert meg voldsomt. Sondre Stokke i Blink. Leverer jævnt og trutt. For lenge avtalen med Blink, så er uka her veldig bra for Stjørdal. Ja, det er en spiller som leverer en målpoeng hvert eneste år. Og nummer 31, Vegard Erlien. En spiller som vi kanskje forventet faktisk litt mer av med det her jager rundt Stabæk før seriestart i fjor. Jeg vet ikke hvor preget Vegard var av det, men håper virkelig at Vegard kommer tilbake med brask og bram i år. Mye bra navn her også. Ja. Enda så har vi 30 til. Ja. Lista, ser dere her. Hele lista
Opp til dit vi har kommet nå, ligger på trønderfotball.no. Neste uke skal vi jobbe oss videre oppover lista mot den beste trønderske fotballspilleren. Vi ses da. Det var ukens Ballen er rund. Vi ses neste uke, og husk trønderfotball. Vi tar pulsen på trøndersk fotball. Trøndelag Kraft, vår hovedsamarbeidspartner, presenterer Trønderfotball.